I dag skal jeg snakke om atomer og ulike atommodeller. Atomer er de små byggesteinene som alle ting til slutt er laget av. Ideen om atomer som de minste byggesteinene stammer helt fra antikkens Hellas. En filosof som het Demokritus tenkte at dersom man tok et stoff og delte det i mindre og mindre biter, så måtte man til slutt komme til en størrelse som ikke lenger gikk an å dele opp, og han kalte det for atomos, som betyr udelelig. Og det sier seg da selv at atomer er veldig, veldig små. Atomer er så små at dersom du hadde tatt 8 millioner jernatomer og lagt de på rekke etter hverandre, så ville de fått plass på 1 millimeter. Siden atomene er så små, så kan vi selvfølgelig ikke se dem. Men vi kan lage modeller av hvordan vi tror de kan se ut, basert på eksperimenter. Og den modellen som vitenskapen har kommet fram til, kalles solsystemmodellen. Den ser cirka sånn ut. Selv om atomer er de minste byggesteinene som alle ting er laget av, så er et atom bygd opp av enda mindre byggesteiner. Atomene har en kjerne som består av protoner og nøytroner. Rundt kjernen så kretser det elektroner. Protonene er de gule kulene du ser på bildet. Et proton har en positiv elektrisk ladning. Vi kan se at de gule ballene er markert med en pluss. De oransje ballene kalles nøytroner, og de har ingen elektrisk ladning. De små kulene som kretser rundt kjernen kalles elektroner. Elektroner har en negativ elektrisk ladning, og vi ser at de er markert med et minus. Elektronene kretser rundt kjernen i det vi kaller skall. Som vi kan se, så er det to elektroner i det innerste skallet i dette atomet. I det ytterste skallet er det her 1, 2, 3, 4, 5 atomer. Nei, unnskyld, 5 elektroner. I et atom så er det like mange protoner som elektroner. Antallet nøytroner kan variere. Atomer vil alltid prøve å få et fullt ytre skall. Og et fullt ytre skall, det er alltid 8 elektroner. Atomene vil alltid prøve å oppnå 8 elektroner i det ytterste skallet. Og som vi husker fra forrige slide, så er skall de banene som elektronene beveger seg rundt kjernen i. Og i det ytterste skallet så vil det alltid prøve å være 8 elektroner. Det kan atomene oppnå ved å dele med elektronene med et annet atom. Her kan vi se to atomer som begge mangler ett elektron for å få et fullt ytre skall. De løser det problemet ved å dele på disse to elektronene. Dette kalles en elektronparbinding. Og når atomer danner elektronparbindinger, så sier vi at det danner et molekyl. I molekyler så deler to eller flere atomer på elektronene i det ytterste skallet. En annen måte et atom kan få et fullt ytre skall på, er ved å stjele fra et annet. Vi kan se her at kloratomet på høyre side har tatt et elektron fra natriumatomet på venstre side. Når det skjer, så vil natriumatomet ha et proton mer i kjernen enn hva det er elektroner som svirrer rundt i skallene. Det vil derfor ha en positiv ladning, markert med pluss. Natriumatomet vil få en positiv ladning og kalles et positivt ion. Kloratomet tar til seg et ekstra elektron, og elektroner har en negativ elektrisk ladning. Siden det er et
et elektron mer i skallene rundt kjernen enn hva det er protoner i kjernen, så vil hele atomet få en negativ ladning, og det dannes da et negativt ion. Et positivt ion og et negativt ion har en motsatt elektrisk ladning, og de vil derfor tiltrekke hverandre. Så natriumionet og klorionet vil holde sammen og danne natriumklorid. Det er vanlig borsalt. Når vi skal lage modeller av molekyler eller ioner, så trenger vi ikke å tenke på at atomene består av en kjerne og elektroner som svirrer rundt kjernen. Vi tenker bare på atomene som kuler. Den øverste modellen her er en modell for H2O-molekylet. H2O er, som vi kjenner, vann. Den røde kula her representerer et oksygenatom, markert med O. De to pinnene representerer elektronparbindingene, altså det elektronet som oksygenatomet deler med hydrogenatomene. De to hvite kulene er hydrogenatomer. Den nederste modellen er et saltkrystall. Det består av ionebindinger mellom natrium og klor, som vi så på forrige side. Natrium er de minst små blå kulene, og klor er de store grønne. Som dere ser, så er det ingen elektroner, ingen kjerne i bildet her. Vi ser bare på ett enkelt atom som en enkelt kule. Alle atomer har sitt eget symbol på mellom 1 og 3 bokstaver. Vi har allerede sett på oksygen, som har symbolet O, hydrogen, som har symbolet H, natrium, som har symbolet Na, og klor, som har symbolet Cl. Vi organiserer atomene i grunnstoffenes periodesystem. Et grunnstoff er et stoff som har kun én type atomer i seg. Periodesystemet ser sånn ut. I periodesystemet så er grunnstoffene organisert slik at stoffene som er organisert i en vannrett periode har like mange elektronskall i atomene sine. Grunnstoffene i en loddrett gruppe har like mange elektroner i ytterste skall i atomene sine. Som du ser, så står det et tall sammen med hvert atomsymbol i periodesystemet. Det tallet kalles atomets atomnummer. Atomnummeret viser til hvor mange protoner det er i kjernen. Så hydrogen har ett proton i kjernen, og atomnummer 1. Helium har atomnummer 2, og har to protoner i kjernen. Neon har atomnummer 10, og har 10 protoner i kjernen. Som du husker fra i stad, så har et atom like mange elektroner som svirrer rundt kjernen, som det har protoner i kjernen. Så helium med atomnummer 2 har også to elektroner som svirrer rundt kjernen. Og neon med atomnummer 10 har 10 elektroner som svirrer rundt kjernen. En ting som er veldig viktig å huske på, er at atomer aldri blir borte. Atomer kan kun danne nye stoffer sammen med andre atomer, men de forsvinner aldri. Ta for eksempel en forbrenningsreaksjon der stearin brenner. Det ser kanskje ut som om stearin forsvinner når flammen beveger seg nedover stearinslyset, men det er ikke det som skjer i det hele tatt. Det som skjer er at stearinen danner nye stoffer med lufta rundt. For eksempel vanndamp, karbondioksid, karbonmonoksid og ren karbon i form av kull. Selv om vi ikke kan se de tre gassene, så betyr det ikke at de ikke dannes, for det gjør de. Vi kan også påvise at det dannes karbon hvis vi holder en metallskje over flammen i noen sekunder. Det vil da dannes sot på skjea. Og det er karbon.
Siden atomene aldri blir borte, så betyr det at de går i kretsløp. Og på høyre side her så har jeg en modell av karbonets kretsløp. Vi kan ta et eksempel. I lufta finnes det karbondioksid. Karbondioksid blir brukt av plantene i fotosyntese. I fotosyntesen så vil plantene bruke karbondioksid til å lage druesukker og oksygengass. Plantene vil lagre druesukkeret og skille ut oksygengassen. Oksygengassen blir brukt i celleånding til dyr og vil produsere karbondioksid på nytt. Og der har vi et godt eksempel på hvordan atomene går i kretsløp. Fra karbondioksid i luft til fotosyntesen der det omgjøres til oksygengass og druesukker. Oksygengassen brukes i celleånding og det dannes på nytt karbondioksid.